8,2 Punkte Rückstand. Die muss er aufholen. Er muss jetzt einmal vorlegen. Er will den Gesamtsieg. Er will das Preisgeld. Und er will natürlich auch im Weltcup seine Führung behaupten und wenn es geht, ausbauen. Doi, doi. Boah, bleib vorne, bitte, bleib vorne, hol da. Boah, das ist ein Wahnsinn, Herr Muster, da hätte es noch rausgeholt hat aus diesem Sprung. Aber jetzt hat er es verloren. Jetzt hat er die Tour hier im letzten Flug verloren. Ja, weil er hat, kann sich nichts vorwerfen. Da aus der volle Attacke, Ski ein bisschen viel herkommen. Dann mit dem Oberkörper, gegen den Skigang, der linke Weg, das war nicht einmal ungefährlich. Also alle anderen rudern da ab, er bleibt noch vorne und holt noch alles aus, aber es geht. Also das war Hochachtung, dass er da einen Sturz verhindert hat und noch einmal mehr Respekt, wie weit er noch gekommen ist. Nämlich auf 215 Meter, die er dann blitzsauber in den Schnee setzt, als wäre nichts gewesen, da haben wir auch super erkannt. Ja, wie er mit dem ganzen Körper einfach nach vorne geht. Wie groß die Probleme waren, ja. Genau, ja. Und dann ist das richtig gefährlich. Und damit ist heute Michael Heiberg bester Österreicher als im Moment Zweitplatzierter. Stefan Kraft ist Vierter. Siljev. Ja, Andreas Stjernen, han har hatt noen kjempehopp her nede og har en bestnotering på 232,5 fra 2013. Hva får han til her da, med litt redusert fart? Ja, han stikker ut av bakken her, Stjernen, og det må da være ned mot bestnoteringen hans. Det er vel 230 meter pluss på Andreas Stjernen i kvalifiseringen her, og det ser jo så enkelt ut. 234. Ja. Gratulerer med ny bestnotering. Nydelig jobb av Andreas Stjernen. Han koser seg i bakken her og nyter hvert sekund og ser måten han lander på. Han flyr så med bakken hele veien at han bare trekker opp beina. Akkurat sånn. 5-10 meter ekstra med en gang. Utrolig kult å se på. De ler alltid litt morsomt med folk som hopper lavt. Det synes de fleste er morsomt at han klarer å tyne så mange meter ut av et hopp som går så lavt nedover. Og går inn i ledelsen i kvalifiseringen her, Stjerne 9,8. Og så er det Harry Olli som vi alltid er spente på hva kan finne på. Har blitt 30 år gammel Olli og kom på 30. plass i gårsdagens renn. Og er jo kapabel til det helt store også, selv om det begynner å bli lenge siden, og er over 200 meter her. Harri Olli fra Finland, som har 225,5 som beste notering, tilbake i 2009 i Oberstdorf. Her er det 206,5. Ja, det var gøy å se finske trener smile litt, og Harri Olli juble. Det er lenge siden. Harri Olli gjør et fint hopp her. Han er veldig flink til å bevare farta ut i svevet. Hopper jo ekstremt lavt. Men så klarer han å være tålmodig nok til han får oppdriften ned i bakken og utnytter den veldig bra. Så flott hopp av Harri Olli. Ja, går faktisk.